liten tabbe. Det er selvfølgelig ditt. Det er klart at på kort sikt så kan roboter bety at vi fjerner arbeidsplasser. Men for et høykostland som Norge, så er jo alternativet ofte at enten så gjør du det her effektivt, eller så gjør du det i Kina eller Vietnam. Så med hjelp av roboter så kan man gjøre flere oppgaver her som før ikke ville være lønnsomme å gjøre. For det er selvfølgelig de enkle jobbene som da robotene tar over. Kleven Verft, de sveiser nå skipsskrog ved roboter. Det har gjort at i stedet for å sveise skrogene i Romania, så kan de sveise de på Sunnmøre. Fordi at de er så effektive på å sveise disse skipsskrogene. Og vi ser hele, over hele verden nå at i en 20-årsperiode så har vært outsourcing til land med billig arbeidskraft. Og nå skjer det motsatte. I USA i år så vil man få like mange arbeidsplasser tilbake som de man sender ut. Det er litt forskjellig med forskjellige bransjer. Men veldig mye sånn maskinering, mekanisk industri, drar man hjem igjen. For de har en god del fordeler å være hjemme. For det første får du god kontakt mellom designavdeling og produsent. For det andre får du korte leveringstider, som gjør at du kan være mye mer dynamisk i forhold til markedet. Hvis du har produksjonen din i Kina, så tar det 3 måneder å sende varene fra Kina til USA eller til Europa for den saks skyld. Da må du ligge 3 måneder i forkant. Hvis det viser seg at salget blir større enn du tror, så har du ingen sjans å kompensere for det. Har du en fabrikk som ligger like nærheten av markedet, så kan du hele tiden justere produksjonen ut fra behovet. Og det går selvfølgelig i begge veier. Forutsetningen er da at du har effektiv produksjon, og roboter og andre industrimaskiner kan da gjøre at du får den effektiviteten du trenger. Så verden blir symbolsk. De symbolske delene er de viktigste. Datamaskinen kan behandle symbolske data. Det kan vi bruke til å tenke nytt, med muligheter for store gevinster. Og så er det en litt oppgave der som jeg tror egentlig vi skal ikke ta, men det er spesielt. Da skal vi se litt på fordeler, ulemper med formalisering. Grunnideen er at hvis du kan beskrive en oppgave eksakt som et dataprogram, så kan du automatisere. Og siden selve datamaskinen og de verktøymaskinene og de robotene er ganske rimelig innkjøp, så vil du da kunne oppnå store besparelser. Ulempen er at du kan tape noe i fleksibilitet. Hva du vinner og hva du taper varierer fra anvendelse til anvendelse. Så det er ikke en ren gevinst. Noen ganger er det en ren gevinst, andre ganger har du også et tap at du mister fleksibilitet. Ta for eksempel skjema. Skjema i stedet for blanke ark forenkler utfylling. Og med skjema, webskjema, så kan du gjøre noe behandling automatisk. Du kan i hvert fall sende det til riktig saksbehandler ut fra de opplysningene kunden har gitt. Men det krever i praksis at du har skjema for hvert formål. Har du en åpen e-post, så er du mer fleksibel, men du kan ikke automatisere behandlingen. I Bergen hadde de en studentportal tilsvarende vår Fronta, og førstesiden på den, den så sånn ut. Her var det en svær timeplan for uken. Hvorfor fungerte ikke den? Jo, fordi at det er ikke alle kurs som har timeplan. Dette kurset her har en timeplan. IBE 151 har en timeplan. Men mange kurs gis
i over kortere tid, mer intensivt, med samlinger. De har ikke en timeplan. Men her måtte du ha en timeplan. Den feil de hadde gjort her, det ville de sagt at alle kurs har en timeplan. Du kan gjøre flere feil her. Du kan si alle kurs har en foreleser. Det er ikke sikkert at det har, for det er mange kurs har foreleser, men ikke nødvendigvis alle. Noen kan gi seg flere gjesteforeleser. Du kan jo si alle kurs har en eksamen, så vil du kanskje oppdage at nei, det er ikke sant, ikke alle kurs som har eksamen. Så det du vil oppdage for å formalisere fag eller kurs, de forekommer i så mange varianter at du klarer ikke å lage noen entydig formalisering. Det betyr at skal du putte henne i et datasystem, så må du ha et veldig fleksibelt datasystem. Så er det automatikk som ikke fungerer sånn som brukeren forventer. Jeg har snakket om sånn type ahead i Excel. Jeg skriver at P P skal ha karakteren C+. Hvis jeg skal gi Kari karakteren C og trykker Keras return, så legger Excel på den plussen der, for det er sånn, han husker den og tenker nå er du ferdig med å skrive det der, men det er jo ikke jeg. Men det snakket vi om før. Automatiserte retninger, skriver du MM, så vil Word standard norsk versjon rette til millimeter. Men det betyr mer og mer også. Så sånne problemer har vi. Det er fordi at de tror de forstår sammenhengen, de tror at du mener millimeter, og skriver helt ut automatisk. Akkurat den retningen er ganske dum. For når du skriver MM for millimeter, så er det sannsynligvis fordi du vil ha MM. Men skriver du F.EKS. Så vil du kanskje ha for eksempel, så det er en forkortelse for deg. Men jeg synes jo at besparelsen med rette det brukeren skriver i tekstbehandleren, den er ganske liten, og sannsynligvis burde brukeren få lov å skrive det sånn som han vil. Så skriver du F.EKS. Så burde det stå F.EKS. I teksten og ikke enda. Så det jeg gjør når jeg får en ny versjon av Word, er å gå gjennom og så ta vekk alle automatikken der. Noe beholder jeg. Av og til blander jeg om A og R, så jeg skriver i stedet for standard, skriver jeg skal jeg se standard, så bytter jeg om de to her, så vi får R A standard. Siden det er ikke et ord på norsk, så vil Word automatisk rette til standard. Den lar jeg ligge, for det er en feil jeg gjør ofte. Men millimeter og sånne ting, det tar jeg vekk, fordi den forstår ofte ikke sammenhengen. Manuell behandling er fleksibel. Personal service i en restaurant. Ikke sikkert du vil ha en automatisert restaurant. Men ta praktisk. En kunde ringer deg og bestiller 100 eksemplar artikkel A1 med levering torsdag. Men du har ikke det på lager, så sier jeg, men du kan få 50 torsdag og 50 neste uke. Eller hvis du ikke lenger har A1, så sier du skal få deg oppgradert til A2 til samme pris. Her kan du inngå en slags forhandling med kunden fordi du er på telefon. Men hvis bestillingen kommer av et automatisk system, ikke det like enkelt. Vi snakket sist om den bokhandlerbestillingen for ARK-kjeden. Automatisert mail, ingen muligheter for reply, ingen muligheter for å diskutere. Da har ikke du den muligheten her. Ok, hvis du er en svær bedrift, så er du villig til å gi avkall på det her, for du må ha strømlinjeformet automatisk ordremottak. Men er du en liten bedrift, så er du ikke villig til å avkall på det her, for du har muligheter rent praktisk til å håndtere ordrene manuelt. Så kan vi ha både og løsninger. Det er det man bruker på flyplassen. Du har automater, men du har også en skranke. Fordelig. Datamaskinen trenger bare ta seg av det som er vanlig. Alle unntak kan håndteres her. Det er veldig lett å lage dataprogrammene, for du tar seg av standardtilfellet. Er det noe som ikke er standard, så sier du dette må du gjøre i skranken her. Sentralbordsystemer, tast 1 for det og 2 for det, har ofte en sånn eller vent på operatør. Det er den fleksible løsningen. Så her får du høy grad automatisering, kombinert med fleksibilitet. Den manuelle skranken gir fleksibilitet, sentralbord gir fleksibilitet.
Og så blir automatisering veldig forenklet at alle unntakene tas der. Hvis det automatiske systemet kan ta seg alt, så det er mye, mye mer krevende. For da må du ta det ikke bare alle reglene, men også alle unntakene. Og unntak kan det være mange nå. Så begge deler er en god idé. Men ideen er, volumet tas her. Da får du besparelsen. Så da du før hadde 100 skranker for innskrenking, har du nå kanskje bare én. Store organisasjoner blir mer formaliserte enn små. En grunn til det er at de har så mange operasjoner, ansatte, datamengder og så videre, at de må ha faste regler og en høy grad av formalisering, ellers så får de problem. De vil jo også at resultatet skal være det samme enten du snakker med Anna eller Anna i denne, hvis det her er If Forsikring eller DNB, så skal ikke ditt svar være avhengig av hvem, hvilken kundebehandler du kom til. Svaret skal være standardisert. I små organisasjoner så er ikke dette nødvendig. Med mindre volum så kan du håndtere hver enkelt sak på seg selv, manuelt. Så formaliseringskostnader med å innføre automatiske dataprosesser er ofte mindre i store organisasjoner enn i små. For de har formelle rutiner på plass, de har så mange ansatte, så mange ordre, så mange produkter, at de må automatisere det her, og det måtte de kanskje gjøre lenge før datamaskinen kom, mens de her ikke trenger det. Det er akkurat samme eksempel du hadde med fryselageret og fryseboksen. Og selvfølgelig er automatiseringsgevinsten også størst i store organisasjoner. Så lager vi dataprogram for små organisasjoner, så kan vi gjerne se på effektivisering, men det er også viktig at vi varetar fleksibiliteten. Private organisasjoner har en fordel, for de kan velge å bare betjene en del av markedet. Hvis du har butikk og ender opp med noe cash i løpet av dagen og ønsker å sette det inn i din internettbank, så gir ikke de muligheter til det. Hvis du går til internettbank og sier det er vel mulighet til å sette inn kontanter, så sier de finn en annen bank. For det er ikke deres marked. Deres marked er folk som har behov for å betale regninger, folk som har behov for kreditkort, og kanskje av og til behov for å ta ut kontanter, men da har de avtale med en minibank. Men du får ikke satt inn penger i disse her. Så de begrenser markedet mest offentlige, de må dekke 100%, men det de kan ha da, flere lag av løsninger. Ideelt sett så bør de betjene flertallet via automatiske løsninger, og andre via manuelle løsninger. Så du har forskjellige strategier for forskjellige kundegrupper. Så du trenger ikke ha 100% automatisering, heller ikke 100% manuell databehandling. Du kan mikse de to på samme måte som på flyplass. Så ser vi at bedrifter bruker forskjellige strategier. McDonald's, de har formaliserte menyer. Begrenset meny, men mange valg. Enkle retter. Et minimum av personlig service, kjapp service, vel relativt lave priser. En god restaurant har liten grad av formalisering, stor meny, kompliserte retter, individuell service og høy pris. Her kan du si at du vil ha biffen lite stekt. Her får du hamburgeren passe stekt uansett en standard måte å gjøre det på. Her er liten grad av automatisering i begge to, men McDonald's de klarer da. Det er ikke automatisk laging av hamburgere, men fordi de har forenklet sine retter, så kan de effektivisere i ganske stor grad. Så de har formaliserte prosesser. Når de registrerer ordren i kassen, ordren blir vist automatisk inne på kjøkkenet, og så videre, og så videre. Så de effektiviserer, selv om hamburgeren blir stekt automatisk manuelt, så har de effektivisert hele prosessen sin. Bilfabrikker, høy grad av automatisering, det er egentlig imponerende at de får til alt det, for det er en ganske stor grad av kompleksitet. Jeg var jo så på Røyfors, som jeg sa, en fabrikk som lager støtfangere, og en fabrikk som lager hjulopphengere. To deler inne i en bil. Svære fabrikker, masse roboter, store produksjonslinjer, svære haller for å lage de 2-3 delene for bilene.
Så for å bygge en bil så finnes det noe sånne enormt antall fabrikker verden over som produserer deler, og så er det selvfølgelig den fabrikken der deler blir satt sammen til bil. Så det er uendelig mye, men det som gjør at man får til det her, det er nok at man har gjort det her før. Man har strømlinjeformet prosessen. Samtidig som de har høy automatiseringsgrad, så tillater de mange varianter. Farge på bil, størrelse, motor, diesel, bensin, alt det her kan vi velge. Det får de til med ganske avanserte dataprogrammer som styrer den produksjonen. Her for eksempel, du har 20 modeller, 6 varianter av hver. Du har 2 eller 4 strekk, 10 utvendige farger, 4 innvendige farger, bensin eller dieselmotor, 5 motorstørrelser, manuell eller automatgir, 3 setevarianter, 4 varianter for musikkanlegg. Det blir altså mer enn 2 millioner varianter. Da kan det hende at gjennomsnittlig antall biler produsert per variant er mindre enn 1. Du kan få din individuelle bil med å kombinere disse variantene. Så her har du kombinert standardisering med fleksibilitet. Så nå har vi fått any color, any type of car. Men selvfølgelig, du kan ikke gå til Volvo og si du, jeg liker den der nye modellen, men du kan gjerne tenke meg at den er halv meter lengre. Den varianten får du ikke. Men du kan velge farge, motor og så videre. Men det her håndterer det ved hjelp av avansert IT-system. Og for hver ny bil så bygger de et dataprogram som skal ta imot spesifikasjoner for bil og beregne pris. Så bilfabrikken har automatisert produksjon, lager stort sett bil på ordre. Det er derfor japanerne flytter mye av bilproduksjonen til Europa, er at hvis du skal ha en ordrestyrt bil og lages i Japan, så må du vente 3 måneder på bilen. Det er ikke alle som har tålmodighet til det. Altså lager de Toyotaen i Tyskland og England og rundt omkring for at det skal være kortere vei til markedet. Da kan du gå ned på Toyota her, og så kan du bestille bilen sånn som du vil ha den, og så lager de bilen til deg med den fargen og den motoren og det setevalg og musikkanlegget som du har valgt. Og så tar det noen uker, og så får du den. Så kunde- og bilselger spesifiserer bilen ved hjelp av et dataprogram, automatisk kobling mellom ordre og produksjon, ordrene er formaliserte. Ikke mulig uten IT, ganske lett å få til med IT. Selvfølgelig så tar forhandleren inn en del biler med standard farger og standard motor, og går du ned i utstillingslokalet og sier vi har den bilen, så får du selvfølgelig et tilbud på akkurat den bilen. Men du kan også gå ned og spesifisere din egen hvis du vil litt til vente. Så med formalisering så kan vi øke effektiviteten, spesielt der vi kan automatisere. Du kan tape fleksibilitet, men ikke nødvendigvis. Bilfabrikkene har da opprettholdt fleksibilitet og gir mer fleksibilitet i dag enn før. En mulighet til å bevare manuelle løsninger, men da for unntakshåndtering, det er det vi gjør på flyplasser. Og en annen mulighet til å tilby fleksibilitet som en del av den automatiske løsningen, altså sånn som bilfabrikken gjør, krever avanserte produksjonsløsninger. Jeg skal kjøre et eksempel for den møbelfabrikken jeg lager program for nå. Der forsøker vi det samme, kombinere automatisering, effektivisering med stor fleksibilitet. Men det er ikke enkelt å få til, det er krevende å få til. Bilfabrikken lager et program for sin bil, jeg må lage et program for hver type møbel. Litt mer komplisert. Ok, denne her tenkte vi skulle bruke de siste minuttene på. Og da skal dere forsøke å løse. Dette er en typisk eksamensoppgave. Nå kan dere like godt øve dere på noe. Ok. Forsikringsselskap har kontakt med sine kunder via personlig oppmøtetelefon. Det har de hatt for å yte personlig service. Men så innser de at mange kunder etterspør elektroniske kontaktløsninger. For mange kunder er jo det negativt at de må ringe. Det er negativt at du må møte opp. Vi skal gi råd til selskapet. Ok, hva er de ute etter her? De vil ha god service, høyt servicenivå, og så vil de ha effektive løsninger.
kundevennlige skal de selvfølgelig være, og de skal være rimelige. Ok, hva gjør vi? Både og, ja. Mange typer både og. Hva begynner vi med? Bare tenk på hva ting er det kundene finner på å gjøre her. De kan kjøpe en forsikring. De kan endre på en forsikring. Sant? Jeg har betalt for 8000 km i året og innsett at jeg må reise 12000 med bil, så jeg må øke fra 8 til 12. Jeg har kanskje en forsikring på hytta på 1 million, og ønsker å øke den til 1,5 million. Et eller annet sånt. Hva gjør du det? Digitalt via en nett, sånn. Så punkt 1, det er webside eller nettside. Kunden gjør jobben selv. Det kan være andre forsikring. Det kan også være ny forsikring. Det kan være skademelding. Yes. Så det er de kundene som har standardtilfeller og som er i stand til å bruke nettet, de gjør alt selv på nett. Det er denne der innskjenkingskranken på flyplassen løsningen. Neste nivå, hva er det for noe? Det er vanligvis e-post. Ja, e-post er en mulighet. Men vi innser at e-post koster litt, så vi begynner med webskjema. Har du problem, kontakt oss via webskjema. Og der har du en viss struktur, og så har du delvis automatisering. Jeg vil ha et program som leser det webskjemaet, og hvis du spør, sant, hva vil det koste å øke bilforsikringen min fra 8000 til 12000 km, så har du et program som ikke sender svar til kunden, men går inn og forstår det sånn at det er en økning i de kilometer du skal kjøre per år, sjekker hva slags forsikring kunden har, lager et svar, og så viser han svaret til en saksbehandler i forsikringsselskapet som trykker OK, eller endrer litt. Sant? Så du kan da lage, på grunn av det her, delvis automatisk behandling. Det kan være å sende til riktig saksbehandler, det kan være å hente frem forsikringsdata for kunden før du sender til saksbehandler, men det kan også være å automatisere en del svar. Så du har struktur i webskjemaet der den oppgir forsikringsnummer, hva den egentlig ønsker, felt for felt, og så noe fritekst. Så hvis kunden ikke klarte å øke forsikringskilometerlengden her, så fyller han ut i webskjemaet, og så vil du håndtere det delvis automatisk. Neste nivå, hva skal det være? Men jeg vil foreslå chat. Chat er billig. Hvorfor er chat billig? Jo, fordi at det kan sitte 5 kunder og chatte med den ene saksbehandleren. Dyktige saksbehandleren klarer fra 5 til 7 sånne chat-linjer samtidig. Så kundene chatter og tror at noen er saksbehandler som venter på at de skal skrive sin respons. Men i mellomtiden så jobber saksbehandleren med en annen chattekanal. Også her kan du ha forslag til svar som er automatiske. Altså, ut fra hva kunden spør om, så kan maskinen sette opp et forslag, og så kan den operatøren velge om det forslaget skal brukes. Sånn. Si, kan jeg forsikre et hus i utlandet hos dere? Så kan maskinen sette opp, ja, vi har følgende tilbud om utlandsforsikring. Hvis saksbehandleren liker det svaret, så kan OK, så går svaret tilbake til kunden på chat. Litt samme som i webskjema. 4 e-post. Det kan hende at kunden synes det er krykkete å fylle ut webskjema. Men hvis du har et webskjema med vedlegg her, så er ikke det så veldig god grunn til at du trenger e-posten. Så du forsøker å prioritere disse tjenestene her. Først sier du, dette kan du fikse på websiden, se her. Sånn.
hvis du trenger hjelp, her er webskjemaet. Sånn? Vil du chatte med en operatør? Sånn? E-posten forsøker du skjule lenger ned på siden, for du vil helst ikke at de bruker e-post, for det tar litt lengre tid å håndtere en e-post enn en sånn chattekanal. Men hvorfor må du ha e-post? Jo, la oss si at et firma ønsker tilbud på forsikring. Beskriver behovet i et dokument, og så sender det til 20 forsikringsselskap. Da er det veldig greit å kunne bare klikke på e-posten, sende det dit, klikke på e-posten til If, Storbrann og så videre, og sende det dokumentet. Du kan selvfølgelig gå inn og fylle ut 20 webskjemaer, men det er mer arbeid. Så du bør tillate e-post. 5. Telefon. 6. Brev. 7. Personlig oppmøte. Så ideen er at vi tilbyr alt, og det er helt klart det er tilfeller at personlig oppmøte er viktig. Når du nå skal inngå den avtalen på 14 millioner kroner hvert år for forsikring av din bedrift, så vil du kanskje ha et møte med forsikringsselskapet helt til slutt. Eller hvis det snakker om skadeoppgjør etter trafikkulykke og sånne ting, da går du og legen din og har møte med forsikringsselskapet. Så vi må tilby alle, men det som er poenget vårt er at denne er egentlig gratis. I hvert fall gratis uavhengig av volum. Så helst vil vi at kunden skal bruke den. Dernest vil vi at kunden skal bruke webskjema, så chat, så e-post, så telefon, så brev eller et eller annet sånn rekkefølge her, og til sist personlig. Så vi må forsøke å få volumet inn hit. Hvis 90% av behovet dekkes her, da har vi kommet langt. Da trenger ikke vi så veldig mange operatører for å håndtere de andre tingene. Så vi må forsøke å ikke tvinge kundene, men oppfordre kundene til å bruke de tjenestene som er billige for oss. Og det er klart at hvis du har en god webside, så er det også gode tjenester for kunden. Det å ringe, det tar veldig mye tid for oss, for da må du ha, hvis kunden snakker i 10 minutter, så må du ha en saksbehandler som lytter på kunden i 10 minutter. Han kan ikke gjøre noe annet. Så telefon er en dyr løsning, men det tar også tid for kunden. Jeg blir jo veldig irritert når hvis jeg går på et selskap, og så må jeg ringe. Ring oss hvis du har problem. Jeg vil foran ta meg ikke ringe. Jeg har gått på nettet for å bruke nettet. Jeg vil løse ting via nettet. I verste fall så vil jeg sende en e-post. Ser vi på bankene, så har de sånn nesten alt gjøres på websiden. Det er hyre sjelden jeg går ut over websiden i forhold til banken min. Da har jeg altså chat som en mulighet. Jeg har brukt noen få ganger mer for sånne lugubre ting eller spesielle ting så du ikke regner med å finne på nettsiden. Så igjen, vi ønsker at kundene velger de løsningene som er billigst for forsikringsselskapet eller banken eller hva det måtte være. Og det er selvfølgelig de automatiske løsningene der kunden gjør jobben selv. Det koster oss ingenting. Selvfølgelig koster oss noe å utvikle websiden, men når det er gjort så koster bruker den marginalt. Helst vil vi at kunden skal få svar på alt. Det vi da bør gjøre er hele tiden å vite her må vi føre statistikk. Hvilken type henvendelser får vi? Hvis mange chatter eller sender mail og spør om avtalesgiro, så vil vi kanskje forbedre det som står om avtalesgiro. Det må vi gjøre dynamisk hele tiden. Så hver gang noen sender inn noe her, så registrerer vi det her, fører statistikk og sier, er det dette spørsmålet, er det et sånt typisk spørsmål som gjør at vi bør svare det her? Jeg gjør det litt med disse websidene for kurset, IBE 110 og IBE 151 siden. Hvis noen av dere sender meg en mail om et eller annet, så tenker jeg, har ikke svart på det på websiden. Og hvis svaret ligger der, så forteller jeg, det finner du her. Hvis ikke, så svarer jeg den studenten som har spurt meg, og så går jeg inn på websiden og så legger jeg inn et svar der. Så websiden hele tiden blir oppdatert,
slik at jeg unngår å få flere mailer om akkurat det samme. Så kunsten er, bruk de data du får her med personlig kontakt til å forbedre den siden her, slik at du da har en side som etter hvert dekker 100% av behovet. Da har du, oppnår du god kundeservice, kunden får gjort jobben fort og greit selv, koster deg ingenting. Men det er klart at når banken og forsikringsselskapene konkurrerer på pris, så blir det veldig viktig å ikke bruke for mye penger på personlig service. Men selvfølgelig, du har alle mulighetene, for det er tilfeller at kunden trenger hjelp. Hvis kunden står nede lagt vekk i stand og ikke har internett, og alle kortene er stjålet, da kan det veldig greit kunne ringe forsikringsselskapet og fortelle om problemet. Eller banken. Så det er ikke gitt at oppegående kunder alltid vil begynne her. Eller så der. Så der det kan være kunden i en situasjon der han kun har telefon. Altså må du akseptere at kunden ringer. Men også her kan du effektivisere. Hvordan kan vi gjøre det? Jo, forsikringsselskapet har innlagt min mobil. Hvis jeg ringer fra den mobilen, før saksbehandleren får telefonen, så har systemet hentet frem alle data om mine forsikringer. Så når jeg begynner å fortelle hva jeg heter, så har data saksbehandleren navnet mitt opp på skjermen allerede. Og adressen min og hva slags forsikringer jeg har. Jeg har kollidert i Afghanistan. Ja, så jeg ser du har kaskoforsikring hos oss. Det er greit, vi gjør sånn og sånn og sånn. Så datamaskinen kan hente frem grunnlagsdata slik at den saksbehandleren kan svare deg fortere. Og så slipper du å oppgi masse tøv. Du kan ikke oppgi noen forsikringsnummer, for de har jo telefonnummer. Da finner datamaskinen forsikringsnummeret ditt. Så den samtalen din fra langt vekk i stedet med forsikringsselskapet blir enklere fordi at de har et godt datasystem. Men selvfølgelig kan ikke du effektivisere samtalen utover det. Du kan ikke be kunden snakke fortere. Men du kan som sagt hente frem grunndata. Så vårt poeng her er at det er fullt mulig å gi personlig service. Høyt servicenivå med effektive løsninger, kundevennlige løsninger og rimelige løsninger. Men da må du bruke IT på en fornuftig måte. Og ideen er, volumet tar IT-systemet seg av. Unntakene vil du kunne yte personlig service på. Det har også en annen fordel. Hvis volumet tas av datamaskinen, da blir det bedre kapasitet til å ta unntakene. For alle vil oppleve bedre service, både de som bruker nettsiden, og de som ringer inn eller møter opp hos forsikringsselskapet. Det var den. Nei, da gir vi oss noe klokken 10 på. Er det noen spørsmål? Nei, vi ligger godt an. Da skal vi snakke om et annet tema i morgen. Datamaskinen intelligens. Hva står det der? Det er under 9.